Konorer Ulldal femte juni, nei, ja, 5. juni, ja. Og så har den 10. plass ifra Smådorfestival 21-23. Juli, der han I kommando. Så har vi vår venn Espen Norup Berge. Det vel et av de første løpet for Nore Berge I år. Vår venn Tommy Kristiansen. Han vet jeg har kjørt et løp oppe på Hønefoss, hvor han kjørte meget bra med sin Renault 10. Gjennom alternativ 9 kommando har I en runder Heine Rudi. Plass, Espen Ruffe Bergen, som kjørte veldig mye og veldig bra som juniorfører. Hvor vi Ingar Løver. Han har blant annet en 24. Plass fra Nore Uvedal 5. juni. Og en 18. Plass fra Smådorfestival 21-23. Juli. Respons fra maskin til Marløv. En runde I kommando for Heine Rudi. Espen Norup Berge passerer på en andre. Lågen reising og prøver seg på inneren der, og vil med kanskje klare Berge. Berge henger på Løver, mens Heine Rudi I nordre sving for siste gang denne omgangen. Kommer inn til en klar hit, så vi gratulerer Heine Rudi Nore og Uvedal. Gjennom alternativ inn til en annen Espen Nore Berge Team Rosa, tredje til Ingar Løver Lågenre. Nummer 2. Det Jon Thomas Thoresen Kongsberg og Lågen Reising, det med 7 poeng. Vi har 36, Marius Lansky fra Kongsberg, e-fotosport og 0 poeng. Og vi har 65 I eskorten der, det Espen Norup Berge og Team Rosa og NMK Drammen har med seg 7 poeng. Marius Lansky med 0 poeng, han kommer med mål, men han tok alternativen I første runden, og det ikke lov her, Vasseråsen. Og dermed så ble diska og fikk 0 poeng, så vet vi hvorfor han fikk 0. Men Rødingen får kamp her av Terje Plåten. Og EAM, som det står på Plåten, det Emil Antonsen Motor, altså driver med god kart. Så vet vi hva EAM står for. Rødingen går I alternativen. Får med seg Espen Norup Berget Team Rosa. Kommer til passering 2 runder igjen I føring Rødingen. Norup Berget, Terje Plåten. Thomas Thoresen og Marius Rauski. Ved skråningen gitt. Rauski nede på en femte. Gjennom alternativen med vår venn Thoresen og vi Lågen Reising og Bilbøl på den talte andre plassen. En Nore Berge tredje, Flåten fjerde, Rauski femte. Måstutte Fyrså. Nore Berge prøver seg på Lågen Reising. Så går Flåten I alternativen. Klarer vel ikke
Kampenhengen. Sikkert at det Trond Rødingen med andre hitser for dagen. Avplassen til Terje Flåte, tredje til Jon Thomas Thoresen, fire. Rågen Reising og Grenland, 10 poeng. I mål på 2.40. Vi i gang. Og det var en Opel, ja, for det var en Opel Astra. Det var Likas Bøvle som fikk en rundtur her. Den som stakk i kommandoen, det var Kim Grytal fra Gardermoen. Blant Espen Norup, Berge og Tor Magne Bø. Torben Simen Grytal til Opel Astra foran Espen Norup Berger Team Rosa. Vi har Tor Magne Bø og vi har Niklas Bøhmer som nok en gang får seg en rundrings og er sponset av Løver. Nok en snurring. Nå har det gått litt varmt under hjelmen der, tror jeg, for Niklas Bøhmer. Lågen Reising og Ponsave Maskine for Løven. Det blir svart flagg her. Det blir svart flagg på Kim Grytal. Svart flagg på 0 poeng på Grytal. Da Espen Norup. Bergedal, Team Rosa som har kommando. Det får han foran Tor Magne Bø. Tredjeplass med passering blir Niklas Bøhmer. Men en runde igjen i kommando for Team Rosa og Espen Berge. Tor Magne Bø begynner å få en Volvo 240, begynner å bli sliten i motoren sin. Men den holder andre på skolen. Vi har Niklas Bøhmer på tredje. Og den som lå i tet, Kim Grytal, fikk svartplagg. Og dessverre får behandlingen av Niklas Bøhmer. Da har vi de tre førerne vært ute på siste runde. Dessverre på Kim Grytal, da, som ikke kan være med. Men inntil en hit her, og vi gratulerer Espen Norup, Bergen, Team Rosa og Drammen med hitseier. Og plass vil gå med Erik Holtan i sin Sabi fra Tønsberg, 24 poeng med seg. Vi har fire, det Terje Kongen Davidsen, Davidsen mot Trofort Hulemarøyken, 12 poeng. Han stikker også i kommando, så blir det skikkelig klapp og vann her. Det var 65 Espen Norup Bergen i sin Ford-eskort i Pleine på Drammen og Team Rosa, som har innar A-plassen på Løby. Han har med seg 20 poeng. Vi har på tredje her, det start nummer 2, ja, Jon Thomas Thoresen fra Kongsberg. Han har med seg 17 poeng i sitt Volvo-langt og kjører på Lågen Reising. Og på en fjerde har vi Roger Iversen 007, Team Rosa og Drammen. Og femte var Tom Erik Holtan i sin sam. Og Kongen Davidsen, Terje til Bårdan, han gikk gjennom alternativet, kommer til passering i kommando. Foran Lågen Reising og Jon Thomas Thoresen, Espen Norup Berge. Team Rosa passer til på tredje, Roger Iversen. Også kjører All Boys denne helgen. Passer til på en fjerde og kjører også Team Rosa. Og Holtan sliter da med sin sam. Passerer på en femte, to runder igjen. Men det fortsatt Terje Kongen Davidsen. Thomas Thoresen, Lågen Reising, Steinsolt, entreprenør som sponsor.
inn I alternativen med Espen Norup Berge. Og Espen Norup Berge kjører jo ikke mange løp som senior, men han har kjørt veldig mye som junior. Og kjørte stygg for, det gjorde han også I går. Ble en litt for blei der, så kom Terje Davids forbi igjen. Espen Norup Berge og Rosa på andre. Vi har Jon Thomas Thoresen tredje, Roger Iversen Rosa fjerde og Holtan. Da uheldig mest som fikk være her rett etter start på en femte. Der kampen står mellom kongen Davidsen. Norup Berge prøver seg på ytteren I Nordre. Skal du klare den, Norup? Mens Roger Iversen hadde en alternativ og lurte alle. Det ble dobbelt tid, Rosa. Hit seieren gikk til Roger Iversen, som nå bak der lurte og hadde igjen alternativen. Vi fikk en Volkswagen Boble og Tønsberg, 20 poeng. Og lengst ifra start, fra start nummer 12, Steffen Hagen. I sin Mercedes G-Motorsport og Tønsberg, 26 poeng. Og starten godkjent den. Og det Lars Sletten som... Foran golfføreren I går. Men så blir litt klapp og bab her. Det Espen Nord som har føringa foran Anders. Så det Steffen Hagen. Ja, Steffen Hagen går på banen. Steffen tredje. Vi har fjerde på David Arnesen som gjør et comeback. Og så det snurrings der, og det var på Bjørgul. Garanti fra tiden I sin golf. Ble jo pekt. Berge, team Rota, foran denne Hagen, inn I alternativen med vår venn ifra Tønsberg, Lars Letten Junior. Andre, kommer valgen for inner da, Jan, og så ble det litt kalabalika der. Det var Steffen Hagen, så rykker vi og kommer på gang igjen av Vin Arnesen. Og på en femte med basering blei Gjørgulv. Nå bare gjennom alternativen og innstering en runde igjen med Espen Berge. Andre plass gjennom en passering pleie Lars Sletten. Passerer på en tredje. Dette Hagen. Fjerde passering David Arnesen. Femte til Bjørgul Garten. Vårsel. Vårs. Steffen Hagen. Steffen Hagen får en advarsel da, men... Men tiden gikk til Espen Norup Berge, team Rosa. Lukter ordentlig.